Tusen hjertelig takk. Når jeg kommer hjem til Sogndal, eller Sogn og Fjordane, så liker jeg å spille en spesiell låt som handler om akkurat det å komme hjem. Det er en... Nå står hun, Liv Signe, og lurer på et eller annet her. Dette var altså en overraskelse også for meg, det må jeg bare si. Og det kunne ikke vært en bedre overraskelse, fordi at dette er altså fra ei sangdøla til hei. Ja. Tusen takk, de som har fått Tone hit. Tusen takk, Tone, for at du ville komme hit. Fantastisk å ha deg her, og vi håper at du vil synge litt mer for oss. Men du skal få en blomster igjen fra ei sangdøla til hei. Vær så god. Tusen takk.